Hvis du ser i retning her nå, hva ser du da? Jeg ser mange damer. Massevis. Du skjønner det at disse damer... Har ikke de kommet hit for å se på oss da? Det er andre gangen at det kommer en busslast med damer fra Skien for å se på dere. Yes. Og her sitter dere som noen mjølsekker. Det er håpløst. Men jeg har selvfølgelig tenkt på det. Nå skal dere få en dame midt i fleisen, holdt jeg på å si. Hun kommer her. Offshore-stjern Mia Gundersen! Den Mia synes er bra. Jeg pleier på tro og ære hvert hjerte, kropp og sjel som jeg begjærer. Den Mia synes er bra. Synes er bra. Jeg pleier få når jeg omfår hvert hjerte, kropp og sjel sånn så jeg kan få. Mia synes er bra. Synes er bra. Vil hun ha. Vil hun ha. På jakken av. Innse du er fortatt. Snart vil du innse at jeg er hei du i motståelige. Så det. Så det. Jeg har ikke kommet enda. Nei, du har ikke den. Men du er da man-eater. Ja. Innimellom. Det er bare å forsyne seg mye å ta av her. Ja, nå er det jeg som forsyner meg da. Ja, det er det jeg sier. Er det sånn du er? Nei, det er nok ikke det. Jeg er nok ganske snill, for å si det sånn. Men... Det var ikke noe vondt i det her som foregikk her i siden. Nei, ja, du gjorde det. Ja. Jo da, men vi må ha det litt løye av og til. Ikke sant? Ikke sant, ja. Men det har ikke vært løye hele veien for deg, for eksempel? Nei, det har det ikke. Skolen? Ja, skolen var tung. Han var det. Hadde det ikke så godt på barneskolen. Mobba? Ja, ganske kraftig av en lærer. Og det satt sine spor ganske mange år. Og ja, det var veldig lett for å bli sånn at det ene tar det andre. Når du først har mistet selvtilliten, så jeg kjenner veldig godt til hva det vil si å ikke ha selvtillit. Men altså, de som har sett deg nå, ikke minst i offshore og her nå da, vil jo selvfølgelig ikke tro, vil jo ikke tro at du har vært en dag uten selvtillit? Nei, men det som er, det har liksom noe med måten som en forvalter det på. Mm.
Altså, jeg tok tag og sa til meg selv at her må noe gjøres. Mm. Og jeg gikk vel veldig inn i de situasjonene som hadde vært etter hvert som jeg vokste til. Og jeg fant ut at jeg har mye å gå på. Og jeg vil. Altså, jeg har ikke lyst til å bare sitte igjen som ingenting. Så det at, ja, jeg har aldri gitt meg for å si det sånn da. Men en ting var skolen og mobbing. Du har jo opplevd andre nedturer også. Vært på audition, prøvd å komme inn og ikke komme inn. Hvordan ja. Har du dette? Jo, altså, det er jo sånn i den bransjen der. Og jeg hadde veldig høye mål. Jeg skulle bli verdensstjerne. Så du må nødvendigvis bli noen, bli noen nedturer av det da. Men jeg har vel alltid vært sånn at jeg har stått på uten å helt vite hvor jeg skulle gå hen. Jeg bare visste at dette skal jeg. Og da trør du på, du treffer feil folk, du kommer opp i situasjoner, så du liksom, oi, hvor befinner jeg meg nå? Apropos feil folk, han der som skulle gjøre karriere for deg, eller lage karrieren din i Frankrike. Ja. Christian Morel. Morel, ja. Fortell hvordan han kom og hentet deg for å ta deg med til Paris-bryd, da. Jo da, han etter masse om og menn og masing og på telefonen, så kom han i lange, hvite minkpels. Skinnbukser og en diamantring som var så diger. Jeg hadde aldri sett noe så svært i hele mitt liv før. Og jeg spilte på Bryne, som er en liten plass ut forbi Stavanger, hvor det var ganske mange rett og slett drita folk. Og der kom han, og de hadde aldri sett en sånn mann i hele sitt liv. Og det var liksom det han så av meg da, som skulle være den store stjerna i Norge da. Men jeg ble i hvert fall med han. Du ble med han til Paris? Ja, og jeg fikk kunstnernavn. Som han sa, det må du bare ha, for det er så fantastisk i Frankrike, det kommer til å gå rett hjem. Og det var? Lena Huten. Så jeg hadde t-skjorta med sånne stjernegreier på, hvor det stod Lena Huten på. men du avslørte han der, han var en bløff. Han var det. Og for ikke da å tappe ansiktet hjemme, så ble du bare i Paris, du? Ja, eller Paris. Og så havnet jeg i Spania, for jeg ble kjent med folk underveis. Ja. Og skrev brev hjem og sa at nå er jeg verdensstjerne. Nei, det var jo det som var, skjønner du. For jeg hadde stått og vinket i lokalavisen med sånn pariser og hatt og nesten på skrå, vet du. Sånn, nå skal jeg bli stjerne. Og derfor, jeg ville ikke reise hjem, så jeg skulle prøve å få til et eller annet. Så det ble at jeg var en tur i Spania, og så sang jeg der. Og så var det England i London en stund. Men ja, jeg opplevde veldig mye rart. Ja. Nei, ingenting skjedde. men hele tiden fast bestemt på at du skal lykkes i den karrieren du er i nå. Ja, jeg har hele veien visst at dette skal jeg gjøre. Og nå er du her. Nå er jeg der. Mm. Marianne. Ja, Marianne. Men Mia likevel. Ja. Det er jo kunstnernavnet mitt også. Ja. Som jeg tok en gang på 80-tallet. Vi har jo nevnt at det er episode 50 i morgen i Offshore. Mm. Vi må se på denne figuren din. Er du lik Mette Haug? Faktene er ganske like, men Mette er nok ikke så ambisiøs som jeg er, og hun har nok litt andre mål i livet sitt enn hva jeg har. Vi skal inn i en intim scene her. Ja vel? Ok. Hva har jeg tenkt å gjøre? Ja. Vi må snakke om det. Er det noe å snakke om? Ta det vekk! Ta det vekk? Ja. Ja, men Jonny, hør! Ja. Du fabler vel ikke om et lykkelig familieliv med meg? Er du sikker på at det er meg som er faren, hæ? Ja, selvfølgelig er det! Jeg har ikke vært sammen med noen andre. Hvordan kan jeg vite det? Jonny, hva er det du sier for noe? Den der er gammel. Der får du prøve på noen andre. Du får ikke lurt meg med på noe som helst. Men jeg er jo gravid, for faen! Vi er jo sammen om dette her. Jeg har ikke gjort det alene. Det er av de få ting kvinnefolk ikke kan klare alene. Ja, det er det. Kanskje den eneste. Men altså, du er der du ville være. Ja. Eller gjenstår det, når blir det mamma, Mia? Ja, det er det. Hvor er mannen henne? Hvor er han? Du nevner ikke navn, men vi går over til Grand Prix, Mia. Ja. Tre ganger? Ja, tre ganger ble det. 85 sammen med Olav Stedje. Mm-hmm. Melodien het? Nattergal. Plassering? 4. 86? Jeg vet hva jeg vil. Nummer 4. Nummer 4? Ja. Og så et hopp helt hen til 96? Ja. Melodien het? Tenn lys og plassering. Ansist.
annet sist, ja. Ja. En fin måte å si at det ble bronsje ja. Siste på. Ja, det var det. Men sølvsiste blir det jo da. Ja, sølvsiste, ja. Du kan se litt på de to siste opptredene dine i Grand Prix. Mm. Den første var jo ganske festlig antrekksmessig. Ja. Hva er det du har med der? Du, det er mor min sin vokstuk og far min sin biltrekk. Ja. Ja. Det ble jo artig. Plast og plush. Ja, altså, jeg hadde det så kjekt når jeg... Ja. Fortalte hva jeg skulle lage det til. Ja, det så jo greit ut også, der. Ja, det var ikke jeg som sydde det da, men det var jeg som designet dette her. Glad og fornøyd ut. Å, ja da. Men så kommer vi snart inn i 1996, ja. Og da har du skiftet stil. Ja. Da er du klassisk, mer seriøs, kan du si det? Ja. Det var jo en seriøs melodi. Ja, det var det det var. Det er en nydelig tekst, faktisk. En Lillehammer-melodi? Ja, egentlig så skulle kom den ganske langt opp til å bli Lillehammers. Slager da, men vi nådde ikke helt opp da. Men jeg synes det er jo ingenting, det er i Grand Prix. Nei, altså for meg så betyr den sangen så mye. Ja. Det var derfor jeg ville ha den med også, kjenner du. Blir det mer i Grand Prix? Det tror jeg ikke. Nei, jeg tror jeg er ferdig med det. Jeg er på nye vidder. Men, ja, det blir det i hvert fall. Det blir det. Mm. Vi skal dukke... Først skal vi si tusen takk for besøket. Ja, det var så koselig. Og vi skal dukke videre inn i Grand Prix-eventyret. Thank you.